sammen, og velkommen tilbake til Norway Twins. Jeg er Guro, og i dag så er jeg her med en Norway Twins-leser. Jeg skal snakke om noen bøker jeg har lest. Det er faktisk to stykker, fordi det er en serie. Jeg håper det kommer flere, og jeg er ikke helt sikker på om det gjør det. Jeg har ikke lest noen med, men jeg tror det kommer flere, og jeg håper det kommer flere. Men det er bøkene til Joe Sugg. Joe Sugg er en YouTuber. Han er broren til Zoella, som er en stor, stor britisk beauty-youtuber, kan man jo kalle henne. Hun er mye annet. Hun har skrevet noen bøker også, men de har jeg ikke lest. Men Joe har gitt ut hittil to bøker. Den første heter Username Evie, og den andre heter Username Regenerated. Det her er det man kaller graphic novels på engelsk. Jeg er ikke helt sikker på hva man kaller det på norsk, faktisk. Jeg lurer på om den kanskje kaller det samme, som grafisk novelle. Hvem vet? Jeg har ikke lyst til å kalle det tegneserie i hvert fall. Men det er bøker med bare tegninger. Så du får liksom hele historien, og så er det da får du liksom replikker og sånn i snakkebobler. De er utrolig bra. Jeg har lest begge to, og begge to leste jeg på noen timer bare. Fordi så fort du begynner, så klarer du ikke å stoppe, i hvert fall ikke jeg. Jeg synes Joe er en utrolig morsom fyr, og gleder meg veldig til å lese bøkene, for jeg tenkte at bøkene kom til å på en måte reflektere det i boka, at det kom til å være morsomt og sånn, og ja, det er morsomt. Men det er også utrolig spennende. Og det første jeg tenkte når jeg var ferdig med å lese Username Evie, var det at det her hadde blitt en utrolig bra film eller tv-serie. Så hvem vet, kanskje det kommer etter hvert. Det vet man jo ikke. Username Evie handler da om Evie, som er en jente som går på skolen. Hun blir tatt med inn i dataverdenen. Faren hennes er sånn supergeni, og har da lagd en vei for henne inn i et sånt, ja, sånt her happy place på en måte da. Det er en sånn dataverden hvor hun kan gå inn og skal liksom kunne slappe av og på en måte være der med seg selv og liksom tenke eller reflektere eller hva det er hun vil. Men hun får da ikke muligheten til å ordentlig vite om dette stedet før hun blir tatt med inn der. Så alt er jo nytt for henne, og hvordan hun kom dit, hvordan hun eventuelt kommer seg hjem, det er liksom helt ukjent for henne. Og så møter hun da på noen personer og sånn i den verden som hjelper henne, og det er litt problemer. Det er en sånn kusine hennes, er liksom sånn, jeg likte ikke henne i det hele tatt i første boka. Hun var så slitsom. Men hun var bedre i andre boka, det skal sies. Det som er med de bøkene her, det er veldig vanskelig for meg å sitte og snakke mye om hva handlingen er og sånn, fordi at jeg har ikke lyst til å gi bort for mye. Men jeg kan jo si det at i bok nummer to så kommer hun tilbake til den verden. Til og med det føler at jeg er litt sånn spoiler, liksom. Men ja, jeg får skrive det i titelen her, at det er litt spoilers. Men i hvert fall, bok nummer to, da kommer hun tilbake til den dataverdenen, og må på en måte, ja, finne en vei tilbake, finne en vei til å redde folk på da også. De er veldig lettleste. De er, jeg vet ikke hvilken alder de, altså det er jo for, jeg vil nok tenke at det her er sånn young adult type sjanger, men altså, de er utrolig sånn fiffi, og jeg tror ikke det er riktig ord det heller, men altså, jeg likte dem veldig, veldig godt, og synes de var, det er en annerledes måte å lese bok på, og bare historien rundt det er veldig, altså, historien er innviklet, han er liksom ikke komplisert, men det har tatt litt tid da å komme opp med den her, føler jeg. Du møter karakterer som du ikke liker, og du møter karakterer som du liker, og du heier på folk, og du på en måte, det er andre som du tenker at det gjør ikke noe om du ikke blir med videre, liksom. Selv om det er slemt å si sånn, så er det sannheten. Men i hvert fall, jeg synes de her er veldig bra, og jeg trodde ikke, altså grunnen til at jeg kjøpte dem var jo fordi at det var Joe som hadde skrevet dem, og jeg hadde veldig lyst til å lese dem, men jeg trodde jo ikke at det her kom til å bli en sånn ting som jeg var sånn, oh, yay! Fordi at graphic novel er liksom ikke helt min type ting, da. Men, veldig fornøyd med de to her.
Og kommer helt klart til å lese dem igjen, fordi at det her er bøker som du kan lese flere ganger uten problem, så det kommer jeg helt klart til å gjøre. Jeg fikk faktisk veldig lyst til å lese dem nå. Men jeg kjøpte den første boka, kjøpte jeg i London i fjor, ikke i fjor, men 2015. Og så kjøpte jeg den her i London i 2016. Men jeg vet at du får tak i dem på for eksempel Amazon og sånn, så hvis jeg finner dem, så skal jeg linke dem under her, så hvis dere har lyst til å lese dem dere også, så kan dere jo finne dem der. Så bare sier jeg tusen takk for at dere så på. Hvis du har lest en av de her, eller begge, så legg gjerne igjen en kommentar og fortell meg hva du syns. Bare vi prøver å holde det ganske spoilerfritt, sånn at ikke vi ødelegger det for noen av dere som har lyst til å lese bøkene senere. Tusen takk for at dere så på, og så snakkes vi. Ha det!